Det som, altså nå har vi jo hørt mye om design, altså mye om ombruk, og så har vi hørt en del om dette med demontering. Det vi egentlig ikke har snakket så mye om, eller ikke har snakket så mye om, er designsiden. Så jeg lurer på, dette er et åpent spørsmål til dere alle sammen. Arkitektens rolle, for jeg vet det sitter mange arkitekter her, i forhold til å legge til rette og tegne inn og mulig, altså legge det inn i planene. Hva kan dere si noe om det? Altså arkitektens rolle i å legge til rette, altså i design for demontering. Et åpent spørsmål. Ja, han sier det. Men skal vi se, jeg må nesten ha en ja. Vær så god. Sånn vi ser det som en entreprenør, da, det med standardiserte løsninger. Også vi ser jo noen bygg i dag, så har vi 30 forskjellige veggtyper, vi har masse kriker og kroker, og så skal du få en god løsning for gjenbrukbar, så må det standardiseres. Kanskje ses litt mot modulløsninger, for at man kan gjenbruke. Hvis man alltid skal ha spesiell design på alt som er i et bygg, så blir det vanskelig. Og så er det litt med selvfølgelig materialene man bruker. At man legger opp til et løp og ikke skal ha alt mulig i ett. Det vil jeg vel si. Anne Sigrid? Ja, jeg tenker det er en gode råd. Liksom standardisere og tenke enkelt, men også å... Og det kan også gå hånd i hånd med hvordan arkitekter... mange arkitekter tror jeg liker å jobbe, altså med velge noen få materialer som man går i dybden på å undersøke mulighetene til de materialene man faktisk jobber med. Og ja, så ikke, altså, og man må tenke ikke så abstrakt kanskje, som man ofte i en sånn skissefase innledningsvis jobber litt abstrakt med å tenke volymer og løse funksjoner, men man må faktisk ganske tidlig jobbe med materialene man skal bruke og undersøke hva slags premisser de gir for det totale bildet da. Bodil, har du noen... Nei, jeg tenker vi må jo etterspørre da, og det er viktig at vi har jo også, vi gjør jo mye prosjektering egentlig for prosjektene våre. Det er jo der mye vi kan påvirke da, når det gjelder å tenke generalitet og design for ombruk. Vi har jo ikke vært noe flinke til det. Altså det tror jeg vi har mye å gå på, og da tror jeg i hvert fall dette med betong og stål, som er de materialene som har høyest klimagassutslipp da. Det er kanskje det som jeg anser som veldig viktig at vi får løst i forhold til ombruk, at vi kan bruke det lengre, de materialene. Gisle, du snakket litt om dette med altså fleksibel BIM. Nei, var du, unnskyld at jeg glemmer uttrykket du brukte, men dette med at du kan endre det, og så etter hvert som du har endring i prosjektet, så kan du gå inn og justere i BIM-en. Hvordan samarbeider, jeg vil også litt kommentar på hvordan arkitektens rolle, påvirker dette arkitektens arbeid noe direkte? Det påvirker alle som prosjekterer, fordi en BIM-modell er egentlig et resultat av alle prosjekterendes input. Så det handler litt om å prøve å få standardisert hvilken materialinput vi ønsker å ha synlig i modellen. Okay, jeg er ikke BIM-ekspert, men jeg tenker også det. Veldig ofte så kan jo en modell bli overlevert ved overlevering, og så er den egentlig død gjennom byggets levetid. Det er vanskelig noen ganger å oppdatere produktinformasjonen i modellen. Så ved å på en måte legge til rette for det, så vil man ha egentlig et materialbibliotek som er live. Så da har man jo en større oversikt over hva man har og hva man kan tilby ved en demontering. Og det er jo også et av premissene for at vi skal få til sirkulær økonomi. Altså, på sikt er jo at vi har kartlagt alle materialene, så vi vet hva som ligger inne. Så dette med å digitalisere
gjennomgående er faktisk en grunnsten. Mm. Da har jeg lyst til å åpne for spørsmål fra salen allerede. Så ja, skal vi se. Har jeg en mikrofon bak i... Hei, ja. Kan jeg komme med to, kanskje tre spørsmål samtidig? Ja, bare kjøp. Det ene er, vi tenker ombruk litt isolert her, når man snakker om, jeg så Veidekke snakket om veldig store modeller, at de skulle være mest mulig komplette når de kom på plassen. Det var vist bilder av hele baderomskabiner som veier mange tonn, og det var vist veldig store fasademoduler som skulle være helt ferdige fra ytterside til innside når de kommer på plassen. Det krever jo en veldig, det krever veldig stort maskineri både på å få på plass og å demontere. Så når huset står ferdig med alle disse veldig store elementene, så er man veldig avhengig av stort, tungt maskineri for å få det demontert. Da er det kanskje veldig lett ombrukbart, men det er jo ikke veldig klimamessig. Så jeg ville tro når jeg satt som arkitekt og designet noe som skulle være lett demonterbart, så ville jeg lage modulene små. Slik at man kan bruke små, enkle metoder på å få demontert og fraktet vekk. Da. Det var det ene. Og veldig stor bruk av standardisering ser ikke jeg på noe, noe sånn nødvendig gode for å få ting lett demonterbare og ombrukbare. Jeg ville tro at hvis du skal bruke prosjekter i et nytt, bruke produkter i et nytt prosjekt, så er det et stor fordel at det ikke alt sammen er veldig likt. For da er det veldig avhengig av at det nye prosjektet har som mål å kunne bruke akkurat den type størrelse på elementer og den type elementer. De kan også være utdaterte i forhold til klimaregnskap og sånn. Da hadde jeg vel kanskje brukt to spørsmål. Jeg hadde et til som jeg kan ta senere. Hvis du kunne si hva spørsmålet var, bare repetere det sånn. Ikke bruke for store ferdige elementer i bygg, for det er veldig klimakrevende å få det demontert og montert. Man kan ikke bruke menneskelig kraft til å demontere svære baderomskabiner. Mm. Du må inn i et etablert bomiljø, kanskje, med store, kraftige maskiner, kanskje opp på dekker med parkering under, som ikke kan ta denne store maskinen og bygges til å ferdig for å få det demontert. Det var det ene, så små moduler. Mm-hmm. Stor variasjon i standardiseringen, slik at elementene er veldig enkle å gjenbruke i andre bygg, som har kanskje helt andre formater og moduler i seg, det nye. Er det, det var egentlig det motsatte av det de to sa. Ja. Jeg tar det som en kommentar, kanskje mer enn et spørsmål. Har dere noen kommentar tilbake på, eller noen svar på dette? Ja. Trenger mikrofon? Nei, du har mikrofon. Man kan jo si det sånn, ja, vi har store moduler, du trenger et stort maskineri. Det er kanskje ikke det, for eksempel et baderom da, der har du en del krav som opprettholdes. Begynne å demontere det i mindre deler, blir det egentlig noe bedre ved å ha mange småtransporter i stedet for store? Men her er det også snakk om også å ta et baderom ved demontering av bygget. Her tror jeg ikke det er snakk om enkeltelementer for demontering. Her er det mer når et bygg skal demonteres i sin helhet på de store elementene som vi ser. Selvfølgelig kan man også legge opp til mindre moduler. Det er et godt innspill, det. Men vi sier jo ikke nei takk til det på en måte. Men her går det jo også litt i forhold til leverandører, transport, så pleier de alltid å maksimere det de får på transport. Mindre moduler kan ofte bli også krøkkete og ofte kreve det samme. Fordelen med store moduler er at det blir gjøres på fabrikk, mindre avfall som regel. Ja. Mm. Og Gisle? Jeg tenker at det er like mye egentlig et designkriterie også fra byggeren. Hva er det vi ønsker å designe? For hvilken ombruk skal vi designe? Jeg er helt enig i at du kan lage mindre elementer som du kan plukke fra hverandre hvis du ikke skal demontere hele bygget.
men da må det også ligge kanskje som en, ja, en av føringene i selve designprosessen. Det var et spørsmål litt bak der. Ja. Mikael Lomats. Hører du det? Ja, Mikael Lomats fra Bollinger Gorman. Egentlig også to-tre kommentarer og et spørsmål til slutt. I forhold til kommentaren, altså det handler mye også om å skaffe etterspørsel. Altså jeg har selv involvert for mange, altså 20 år siden, i et stort prosjekt i Tyskland, hvor man demonterte prefabrikerte betongbygg i stor skala. Og problemet vårt var da ikke at det var etterspørsel altså i noen grad til å bygge nye boliger med det. Men vi endte opp med at mye bruktes for eksempel til å lage klatrevegger og så videre. Altså i utgangspunkt ting som ikke nødvendigvis måtte bygges med dette. Det er det ene, altså den etterspørselen er veldig stor, at man med en gang også tenker hvor kan man bruke disse elementene. Og da kommer jeg egentlig over til bathroomskabiner, hvor det er det samme. Det er utgangspunkt en smart tanke at de er lett å ta ut igjen, samtidig som man tenker at innmaten må antagelig tas ut, fordi hvem vil ha et bad som er 30 år gammel når man skal gjenbruke det, er kanskje 60 år gammel, og da står man igjen kanskje bare med veggene, som kan være greit, men også da er det etterspørsel etter disse bathroomskabinene. Altså det er det samme, veldig fine tanker ofte, men vi må også tenke hva vi skal bruke det til i fremtiden. Og det siste er bare et spørsmål i forhold til det du eller dere sa om Philips og leasing og heisen som leasing. Det var bare interessant å vite hvordan det konseptet fungerer, for det er også da tenker jeg at leasingkonseptet er dessverre per i dag ofte bygd på at elementene eller armaturene eller biler eller hva det nå er ikke nødvendigvis gjenbrukes etterpå, men kastes av en leverandør. Fordi også da er det, ja, hvis Philips for eksempel tar tilbake disse lysarmaturene, hva gjør de med dem? Har de et marked for det? Leaser de da gamle lysarmaturer også? Altså det hadde vært interessant om du vet litt mer om hvordan de hanterer dette. Og sammen med heis, har Mitsubishi da en som tar imot den gamle heisen? Eller er det de som kaster og ikke bygger en lenger, som da til slutt ikke blir noe bedre? Jeg har ikke noe svar på det. Jeg har prøvd i et annet prosjekt her i Oslo å kontakte leverandører av leasingkonsepter, og det er lite sånne type tilbud i Norge. Men jeg tenker at insentivet er der. Altså, med en gang produsenten har ansvaret for materialene, så er det jo et insentiv til å ivareta de materialene på en eller annen måte. Om det er armaturer som leies ut på nytt, eller om den består av bestanddeler som faktisk kan på en eller annen måte inngå i nytt kretsløp, så ligger det mer i modellen. Vi tar et spørsmål foran, og så... Ja, Rune Vik fra Betongmast. Veldig bra presentasjoner. Hvis dere skulle oppsummere hver for dere, både som prosjekterende entreprenør, utførende, sånn jeg tolker deg, arkitekt og byggherre, hvis dere kunne oppsummere med hva dere ser på som flaskehalser i dag, i forhold til gjenbruk? Ja, og da er det gjenbruk inn i nybygg generelt? Eller, ja, gjenbruk, ikke sant? Mm. Materialene. Mm. Ja, det kan... Det er flere, tror jeg. Per i dag så er det jo alt for lite... Man kanskje kan få ombrukt i eget prosjekt. Ombruker vi eget prosjekt, så unngår vi en del krav til dokumentasjon på materialer. Sånn at hvis vi skal ha det i stor skala, så er kanskje den med dokumentasjonskrav og lagring av materialer. For vi prosjektene går for fort. Altså, ofte vi er ikke så gode til å planlegge. Derfor hadde vi kunnet planlagt det bedre, så kunne vi kanskje ha funnet gode lagringsmuligheter for de årene det var snakk om. Ja, men jeg tenker det er løsbart. Ja.
Da har jeg lyst til å nevne byggevareforordningen, fordi å bruke det internt i et prosjekt er mindre komplisert enn å omsette varer. Og ifølge DBK så det krav til faktisk CE-merking av produkter som omsettes eller avhendes. Og ja, når det og det standard for det, og det kan fungere i noen tilfeller, men være veldig vanskelig i andre tilfeller. Så en opprydning i det regelverket hadde gitt en stor ny mulighet da, for å omsette fra en leverandør, en byggherre, til andre byggherrer. Ja, det som de nevner her, det med dokumentasjon, sertifisering, er vel kanskje den største flaskehalsen. Også hvordan du juridisk også skal kunne gjøre det her på en korrekt måte og en sikker måte. Og så det noe med det at vi får jo til stadighet nye tekniske krav, og utviklingen veldig stor. Så hva skjer med alt vi har? Blir det utdatert før vi kan gjenbruke? Det er jo noe man må tenke på, da. Om man må kanskje sette noen grenser der og se for seg. Hvis man skal gjenbruke noe av det her, og så ferdig fasadelementer, da, om 50 år, er de da i henhold til kravene da? Hvor mye må du bygge om i forhold til gjenbruken? Får du brukt det opp igjen, eller må du begynne å demontere elementene og bygge på nytt igjen? Kanskje en litt sånn todelt svar. Det ene er jo at vi vet jo ikke hva vi har. Vi vet ikke hva vi kan... Hvis vi skal tenke ombruk i dag, så vet vi jo ikke hva som er tilgjengelig. Hvis du tenker da den fasen som vi kanskje mer inne i nå er design for ombruk, flaskehals, jeg vet ikke, men i hvert fall det kan jo være en utfordring å få med seg en ganske stor og ikke nødvendigvis alt for endringsvillig bransje til å se på løsninger og detaljer på eksisterende produkter. En annen altså der vi i dag, så skjer jo mye av innovasjonen, oppdagelsene skjer jo gjennom prosjekt. Nettopp fordi vi i et nytt felt hvor det få som har svarene. Så jeg har egentlig et spørsmål til dere også. Hvordan koordinerer vi, hvordan samler vi den informasjonen? For nå blir det jo nye oppdagelser hver dag egentlig rundt. Til en annen ting som du var inne på, Bodil, det dette med tiden i prosjektene. Kanskje vi må ha litt lengre tid. Kanskje vi må ta litt mer tid og finne de gode løsningene. At ikke alt skal være ferdig på 18 måneder. Men da er spørsmålet, du kan begynne. Hvordan samler vi den informasjonen som da dere oppdager? Fordi dere kommer borti, og også dere som sitter i salen, dere har jo nye oppdagelser i forhold til ombruk eller design for ombruk, eller fleksible løsninger, så alt som på en måte omfatter sirkulære bygg. Det oppdages nå i prosjekt. Det er ikke noe som, det er veldig få som har, liksom, det finnes ikke en sjekkliste hvor alle svarene finnes. Så hvordan samler vi den kunnskapen når det genereres i prosjekt og ikke et sentralt sted? Men den vil vi jo beholde selv. Det er åpenbart. Jeg har egentlig ikke noe svar på det når ikke det finnes noe nettverk eller noe sånn, en eller annen form for en offentlig bank eller en sånn nasjonalt bibliotek. Så blir jo informasjonen liggende i prosjektene. Jeg er helt enig. Jeg har ikke noe gode svar på det. Annet at det blir jo fort delt i det nettverket man er, men å få det ut, det er kanskje det som er vanskelig uten noe eget system for det. Svaret er jo deg. Grønn Bygg Allianse, og det er FutureBuilt som deler informasjon og gjør en kjempejobb, tenker jeg, med sine medlemmer. Men også det med å dytte beskjeder opp i systemet og
få politikere på banen til å etablere institusjoner, ordninger, regelverk som tilrettelegger. Mm. Jeg tror også det at vi må bare prate om prosjektene våre, så dele informasjon, det er det. De nettverkene er viktige da, når man gjør nye ting. FutureBuilt er jo et fint eksempel på at man, der samler man en del informasjon, og disse er jo begge to FutureBuilt-prosjekter som kan gi informasjon. Ja. Det kommer flere spørsmål, men tusen takk for det. Vi skal se, men da er det også det at vi får inn informasjonen så at vi kan dele det ut. Og nå kommer det, var det flere spørsmål? Hei, Per F. Jørgensen fra Vill Energi, Vill Urbanisme. Veldig interessant dette, og hvor fort dette har gått. Vi som var med til Nederland i fjor, vi på studietur med FutureBuilt, synes jo at dette var helt utrolig, og så kom vi hit i dag og ser at det implementeres i prosjekter. Men jeg tror det utrolig viktig at man deler informasjon, som det sier seg, og ikke minst det prosjektet som Anne Sigrid viste også fra Stovner, Reinventing Cities, som jeg også, eller vi også fikk lov til å være med på, det, der skal det være fullstendig åpne protokoller, så det er viktig. Og så var det en kommentar til dette med leasing. Jeg er helt sikker på at leverandørene ønsker å ha lang levetid på disse produktene, så de slipper å gå inn og drive service hele tiden. Så lang levetid er en forutsetning. Det samme gjelder jo bygg. Altså, vi må huske på det at bygg står der de står og ikke blir revet, er jo det viktigste. Altså, det er veldig bra med ombruk, men at det står der det står er kanskje det viktigste. Og så var det et spørsmål på slutten til Veidekke og Oksenøya. Du sa at dere hadde fokus på detaljene, men dere må jo ha tenkt veldig nøye gjennom dette i tidlig fase, altså, for det er der man på en måte legger retningen. Så hvis du kunne kommentere det, så hadde det vært veldig fint. Ja, Oksenøya Senter er et pris- og designkonkurranse, så det ble jobbet med pris og design ut fra en kravspekk fra Bærum kommune gjennom egentlig hele 2018. Der kan jeg ikke si hva vi gjorde, for jeg har bare vært i prosjektet i 6-7 uker, så jeg var ikke med på den prosessen. Men det har jo vært på en måte, vi valgte jo som en del av svar på en innovativ utfordring å se på de store linjene først, egentlig. Det er vel det som er sagt, vi må prøve å løse demonterbarheten i de elementene som ligger inne i prosjektet, da. Det stilles en del krav også i forhold til hvordan ting skal se ut og være, og som krever større, sånn som skolen blir stål og prefab på grunn av krav til åpenhet i klasserom og den biten, mens de andre prosjektene, eller de to andre formålsbyggene, er massivt tre. Det er jo, jeg vet ikke om det var svaret sånn. Mm. Hadde du også svar på det? Ja, det da vil jeg gjerne ha flere spørsmål, så vi tar først Åsmund Bunkholt, så er det, jeg så det var flere her, sånn at vi samler opp litt. Åsmund, yes, Åsmund fra Trefokus og NTNU. For å ta NTNU først, vi driver nå og bygger opp kursporteføljen på arkitekt i forhold til ombruk og gjenbruk. Det er veldig lite av utdanningsinstitusjonen som har dette på agendaen, og det er selvfølgelig en utfordring, fordi de går ut i arbeidslivet da og skal inn i denne virkeligheten som kommer mer og mer uten å kunne om det. Så vi tar gjerne masse gode innspill på hva som bør ligge i utdanningen i forhold til dette. Alle er velkomne til å komme med innspill på det. Trefokus, vi jobber mye med industrialisering, og bare lyst til å kommentere, kanskje utfordre litt i forhold til elementer og ferdigstilling. Konstruksjonen i et bygg står i 60 år eller 100 år, eller hva det måtte være. Innvendig flate, utvendig flate, kan bli slitt, skadet og så videre, og ønskelig å bytte. Og vi har sett på modeller for å da kunne ta av og bytte, og du kan til og med tenke deg å bytte farge. Kona din vil ha hvitt hus i stedet for rødt, og så bytter du med naboen som har hvitt og rødt og så videre. Har du noen kommentarer til det? For du var ute med og sa at liksom, høy ferdigstillingsgrad var ikke noe mantra, da, men det var på en måte en del av løsningen. Jeg er ikke helt sikker, eller jeg vet ikke svaret, men jeg er ikke helt sikker på at det er løsningen. Så ta gjerne kommentarer på det. Vi venter litt. Vi tar et par spørsmål til, så bare svar. Holly.
Ja, det var direkte på. Jo, jeg tenkte på det der ombruk. Burde det ikke være noen forskjellige krav i forhold til byggets funksjon og fleksibilitet? Altså skole, hvor sannsynlig er det den blir bygget om i løpet av det neste 100 år, i forhold til eksempel, kontorer, hvor man har flere etasjer med ulike leietakere som kanskje byttes hvert år, eller hver femte år, og alt interiør byttes ut. Så der kunne man kanskje ha større fokus på interiør, fordi klimagassmessig så slipper de større utslipp. Har dere haft noen overveielser altså i den der kartleggingen, hva er det der skal fokuseres på? Har dere sett på materiale, deres levetid og bygningselementer levetid i forhold til funksjon og brukerne? Skal vi se, jeg vil bare være sikker på at du får spørsmålet helt krystallklart. At for interiør, ja. Mm. Kjempefint. Da har vi et til. Ja, fra idrettsbygg, akutt idrettsbygg, ansvar for å bygge en midlertidshav på Tøyen. Den havet skal tas ned om 4 år. Jeg ikke sikker på det kan bli gjenbruks, fordi tidligere har vi en klubbehus på Veitverk. Det kun bygde 5 år skal lives, og da er flere klubben vil gjerne ha den klubbehus. Grunnen de ikke kunne gjort det, er det regulering tar veldig lang tid, og de har ikke nok tid til å få den overtatt. Nå har vi den midlertidshav som koster 30 millioner og sånn, skal gjenbruks. Men jeg tror at den prosessen for å ta inn gjenbruk tar minst 3-4 år. Det er ingen begynnende prosessen den dagen havn tas ned. Hva skjer da? Skal vi lagre på en sted? For det er ingen starte at planlegger finner noe tungt, for den kan bli flyttet dit. Og det tror jeg at sjansen er veldig stor, selv om den havn skal gjenbruks. Meningen skal gjenbruks. Det er ikke sikkert bli gjenbrukt på grunn av ingen starteprosess for å ta inn bort. Og regulering tar minst 2 år, og så lammesøknad. Så det er, selv om man har intensjon at vi faktisk skal bestilling av gjenbrukshav, så var hvilken politiker bestiller den prosessen for gjenbruktomte. Og veldig stor sjans den har blitt livet nede, ikke blir noen ting. Da kan vi begynne med fasader og modul altså første fra Åsmund. Jeg kan si i forhold til elementer, fasadeelementer, da, så er det ikke det er ingenting i veien for å bytte panel på et element. Men hvis du plassbygger en yttervegg, så har du ikke muligheten til å demontere hele elementet. Men du kan fint gå inn og bytte panelet, for det er jo i stor grad skrudd sammen på samme måte, men konstruksjonen inni er også lagd for å kunne flytte i større elementer. Så jeg ser ikke noen hindring i fasadeskiftet, for å si det sånn. Da. Interiør tror jeg ikke jeg skal... Nei, hva skal jeg si? Det bør man absolutt bli flinkere på. Da. Vi har i hvert fall, vet jeg, tidligere så har vi satt til side interiør med gode intensjoner da, om bruk, men har ikke fått det til, og det har vært litt fordi vi ikke har helt har visst hva vi har hatt på dette lagret. Da. At det tror jeg er en veldig stor hjelp da, å bli mer systematisk kartlegging av hva man har, for da er sjansene for ombruk å ta det i bruk igjen større. Men potensialet, ja. Og siste spørsmål var hvordan legge til rette for, eller for å få gjenbruk. Altså, for du snakket egentlig om lagring, altså problemet med lagring. Du må begynne prosess. Ja. Jeg så på det som en liksom kommentar til at det er en utfordring, den prosessen, da, planleggingsprosessen. Og noen ganger så går prosjektene for fort da, til at man kanskje klarer det i den skalaen man skulle ønske. Ja, hvis man skal gjenbruke, så må man bestille den prosessen. Ja. Ja. Nei, det er jo en utfordring i markedet i dag, at du kanskje ikke alltid har den brukeren da, av det produktet, eller modulen, eller bygget. Men det tenker jeg, det er jo litt med å skape et engasjement og tanker hos de forskjellige byggherrer og prosjekter, så vil man jo kunne skape et større behov og et etterspørsel, og det håper jeg jo at vi skal få til. Ja. Da får vi et spørsmål til. Vi er like før veis ende, så og da var det deg. Ja, Synne Eliasson fra Hent.
ruslokka skole, så lurer jeg på det med at det høres ut som det et problem med den detaljen I fasaden på gavelveggen I forhold til kalkmørtel. Har man vurdert å ändra den designdetaljen? Det jo litt med denne her at ting kommer inn etter at man har tegnet. Da. Her har vi jo bygget tegnet med denne fasaden, denne gavelsfasaden. Og tanken var jo da at man skulle slippe lys inn I en trapp. Så det var liksom en del av designen og funksjonen på bygget. Og så kom på en måte den futurebuilt litt etterpå, hvor man allerede hadde, arkitekten hadde designet denne fasaden. Så hvorvidt, så jeg tenker løsningen vil jo være å få inn tanken mye tidligere, sånn at vi designer det riktig. For nå sitter man kanskje mer og så prøver å få til en funksjon pluss den kalkmørtelen. Og det kunne du ha gjort enklere hvis du på en måte hadde det kravet inne tidligere. Men jeg vet ikke om du har lyst til å si noe mer rundt. Nei, det sånn stemmer. Det blir vanskelig å få gjort om på det nå, fordi det har en del med dagslyset som skal slippes inn. Det en glassfasader på baksiden der. Så da må man begynne å egentlig redesigne hele fasaden. Og den har tatt litt tid allerede. Det litt omdiskutert. Så... Men det som sier, hvis det kommer inn tidligere, så kan man se på de løsningene, og så da vi tilbake der vi da, og designe for det her, og ikke at det kommer litt sånn I etterkant, og så prøver vi å snu oss rundt for å få det til. Mm. Da har jeg et spørsmål til hver av dere, og veldig korte svar. Det hvis dere kunne, det var litt som var på denne med barrieren, men når jeg ser på muligheten, hvis dere kunne ta tak I bare én ting for å begynne å skalere design for ombruk, eller design for demontering og ombruk. Hva skulle det være? En ting. Vi må jo bare begynne å kartlegge. Det liksom første skritt, tenker jeg. Få det opp, få mulighetene fram. Og arkitektene må liksom være med oss da, til å se mulighetene. I større grad så vi på god vei. Jeg har allerede nevnt regelverket, så da nevner jeg I stedet markedsplassen. Vi må ha en sentral, tilgjengelig markedsplass for både kjøp og salg. Så vi må ha både tilbydere og etterspørsel. Takk. Ja. Ja, jeg enig med ditt jo, og så det med etterspørsel at byggherrer og utviklere villige til å være med å dra I den retningen. For det de som egentlig sitter litt og legger premissene ofte for entreprenørene. Så hvis de med, så nok de fleste entreprenører også med på og ville være med på det gamet. Hmm. Jeg tenker også, hvis du tenker på fasaden på Rusløkka, tydelig bestilling I designfasen. Hvilke deler skal vi fokusere på, sånn at vi kan fokusere på det fra dag 1. Vi klarer ikke å løse alt på en gang, så vi må skynde oss I riktig tempo. Hmm. Tusen takk. Og ja, Katarina. Legge en ting, og det at det å legge til rette for ombruk fra starten av, det et av de 10 strakstiltakene som nå 40 byggherrer har signert på I veikartet vårt. Så 40 av våre byggherremedlemmer har signert på at I alle prosjekter så skal de utfordre prosjekteringsteamet på designet for gjenbruk. Så det håper vi at det vil bidra til det dere har pekt på. Og med det, nei, ikke helt ennå. Nå, hvis dere synes dette gøy, så bli med på studietur. Det noen plasser igjen, så nå får dere egentlig sign up. Jeg lover ikke at det plass til alle, hvis dere vet at det ikke den skal du få se der. Det blir 28. til 30. august, og vi har et helt rått program. Så jeg veldig stolt. Og så det jo da frokostmøte. I november, det en stund til. Men da går vi videre I dybden. Så vi snakkes videre om design for demontering og ombruk og sirkulære bygg. Tusen takk til alle sammen.